Hei, kom takk til Korntek. Dagens skruprodukt har funnet hos Teknikk-magasinet, nemlig Fitbit Ionic. Sånn ser den ut. Det nye flaggskipet fra Fitbit som du får hos Teknikk-magasinet for 3495 kroner. Fitbit Ionic er det man kaller en hybrid mellom en aktivitetsklokke og en smartklokke. Den her gir deg mange funksjoner du kan gjøre med og uten mobilen din. Noen av funksjonene du får med denne klokka når du har den paret opp mobilen, er at du får full notifications på her, for eksempel mail, Facebook, meldinger på mobilen som du kan bla gjennom og lese rett på klokka. Men i tillegg til det kan denne gjøre mange kule ting uten å være paret til mobilen. Eksempelvis har den innebygd NFC som vanligvis brukes til å pare opp Bluetooth headset og sånn til mobilen din på en supersjakk måte. Men på denne klokka bruker de det sånn at du kan betale, du kan legge inn kreditkortet ditt, så kan du gå opp til trådløse betalingsautomater, bare ta klokka inntil og bruke den som kreditkortet ditt. Du kan også legge til over 300 sanger på denne klokka og pare opp Bluetooth headset rett til den her, uten å måtte ha noen mobil eller noe sånt, og spille av musikken din rett fra klokken mens du trener eller noe sånt. Den har også støtte for AccuWeather-appen, sånn at du kan se værmeldingene for de neste dagene fremover. Men viktigst av alt for en treningsklokke, så er det jo aktivitetene. Nå skal vi bla gjennom noen av de som følger med rett inn på klokka. Vi har løping, så har vi sykling, så har vi svømming, siden den er vanntett opp til 50 meter. Så har vi tredemølle, så har vi vekter, og så har vi intervalltimer, og så har vi workout. Og i tillegg følger du med noe som heter Fitbit Coach, som er rett og slett en innebygd personlig trener, som viser deg forskjellige innspilte videoer på hvordan du gjør aktiviteten, og så skal du gjøre aktiviteten for så lenge, så får du en ny igjen, og så fortsetter det. La oss gå gjennom litt forskjellige ting som følger med i boksen. Først så får du med klokka, så får du et small band og et large band, og manualer og sånt, og selvfølgelig laderen. Første inntrykket mitt på den her rett ut av boksen er kjempebra, fordi her har Fitbit tatt en hel aluminiumblokk og skjært den ut og brukt det som kassa til denne klokken. Under klokka finner vi da heart rate sensoren, som er en av de nyeste sensorene på markedet. Og den her er veldig fin, siden den tracker også heart rate også under vann når du driver og svømmer, som det er mange klokker som ikke gjør. Under finner vi også det magnetiske ladehullet. Det tar ca. 2 timer å lade opp denne klokka fra 0 til 100% batteri, som er ganske lenge, men du får virkelig igjen for det, siden de sier at du får 4 pluss dager. Men med å trene hver dag så har jeg fått 5 dager, eller 6 med denne her. Og dette med brukstid per lading er ekstremt viktig. I forhold til denne Apple Watchen her som bare har 1 dag batteritid, så ender det oftest opp med at du bare lar den ligge i skuffen, fordi det blir veldig ork å lade den hver eneste dag for å bruke den. Dette her har vært tilfelle med mange jeg kjenner. For eksempel en i klassen har hatt en Apple Watch, men han gidder ikke å lade den lenger, fordi det er så ork å lade den hver dag. Og moren min bruker aldri denne, denne ligger bare i skuffen. Med denne klokka så kan du laste ned en app til mobilen din, der du kan få veldig dype detaljer på alt fra aktivitetene dine, til skrittene dine, til hvor langt du har gått, kalorier du har brent, hvor mange minutter du har trent denne dagen, og trapper du har gått opp. Her i appen får du skrittene dine, trappene du har gått opp, hvor langt du har gått, kalorier du har brent, og dine aktivitetsminutter, hvor mange aktiviteter du har hatt den uken av 5 som er målet, hvor mange timer du har sovet, og i tillegg så får du, så lagrer den alle dagene dine videre. Så du kan bla innom de gamle dagene dine og se om du klarte målene dine. Som jeg nevnte, så kan du tracke søvnen din. Denne klokka her er helt fantastisk til å tracke søvnen. Den har nesten alltid riktig på når jeg legger meg. Og her kan du se at du skal ha 8 timer søvn, og det har jeg nesten aldri fått. Og så kan du se hvor dypt du har sovet, hvor lett du har sovet, og hvor lenge du har vært våken, og så videre. Veldig detaljert soving. Denne klokka har også innebygd GPS, så hvis du går på en av aktivitetene dine der det har blitt brukt GPS, for eksempel sykling, her kan du se hvor fort du har syklet, og får du et fint map, og hvor langt. La oss oppsummere Fitbit Ionic. Først det negative.
Det er veldig vanskelig å finne noe som er negativt om denne klokka her, siden jeg synes den er veldig, veldig, veldig perfekt. Men hvis det er en liten ting jeg skal si som er negativt, er at til tider så kan den lagge bitte litt, og det kan dra litt fra smartklokke-experiencen. Så det positive. Det er super mye ting å si om den her som er positivt. Den har musikkavspilling, den har værmelding, den har ting som du kan betale med kort, den har innebygd personlig trener, den har masse forskjellige aktiviteter. I tillegg har den automatisk aktivitetssporing som gjør den til en sømløs del av deg, der du slipper å tenke på den, der den bare registrerer aktivitetene når du er aktiv og lagrer dem i arkivet ditt av aktiviteter helt automatisk. Rent utseendemessig så er det egentlig du som bestemmer om du synes den er kul, men jeg synes i hvert fall den er kjempekul og ekstremt god kvalitet med full aluminiumbygg og Gorilla Glass 3 som gjør den ganske resistant mot skraper og sånn. Men jeg ville fortsatt vært veldig forsiktig sånn at vi ikke knuser dette glasset. Jeg vet ikke hvor mange klokkereparatører som er villige til å fikse denne. Alt i alt er Fitbit Ionic en fantastisk hybrid mellom en smartklokke og en aktivitetsklokke med litt lag som jeg har kommet fram til i 9 av 10. Kjempebra jobba, Fitbit. Det var det jeg hadde her for dag på Korntek. Vi ses neste uke, og så skal vi garantere et nytt kuppedukt. Men ikke glem seg, tenker jeg. Kommenter, like og subscribe. Det blir bra. Vi ses.